Dere skal få høre Audun snakke, som en principal engineer i NAV. Og når han det, så lever han ut drømmen sin om å få kode og bestemme samtidig. Han blir glad av utviklingsfart, sier han. Og han elsker tullete navn og elsker også å høre om når ting gikk galt. Hans Christian, som står her, han i det vanlige sjefskonsulent og leder for fagmiljø for DevOps og Cloud Native og containerbasert utvikling i Evry. Og han også brennende opptatt av åpen kildekode. Og hvis du søker han opp rundt omkring, så dukker han fort opp på GitHub, Nodis og når det gjelder offentlig PaaS-samarbeid. Og det de skal snakke om et eksempel på bottom-up kompetansedeling på tvers av alle store organisasjoner i offentlig sektor. Så vær så god, gutter. Tusen takk. Kan bare begynne med, vi har lyst til å teste ut litt sånn moderne skytteknologi, så helt på toppen av foilene så står det en link, så hvis dere har noen spørsmål, så kan dere gå inn der, skrive spørsmålene, så kommer det opp på vår den maskinen som styrer det, og så kan dere stemme på spørsmålene dere har stilt, og så tar vi og den ligger der på alle foilene, så tar vi og går inn om spørsmålene til slutt. Ja, vi skal som sagt snakke om offentlig pass, og det et kunnskapsnettverk, vil jeg si, hvor det medlemmer fra nesten, ja, i hvert fall alle de store og veldig mange av de mindre offentlige etatene i Norge. Og vi har lyst på å fortelle litt om hvordan vi fikk dette til å skje, hva det gir av verdi og hvordan det fungerer, for å se på muligheten for at kanskje andre kan begynne med noe av det samme. Ja, men før vi går helt videre og snakker for mye om oss selv, så har jeg lyst til å bare få litt håndsopprekning her. Og begynne med alle de som kommer fra offentlig sektor, at dere tar hånd i været. Ja. Ja, men det jo veldig bra. Så da må vi videre og se de av dere som kommer mer fra type ledelse, prosjektledelse. Opp med hånden. Ja. Det noen tekniske ressurser? Jeg ikke lov å si ressurser. Så det, ja. Nei, ja. Ja, vi har vi kommer til å prate litt i munnen på hverandre, for vi har ikke brukt kjempe mye tid på å avklare hvem som skal si hva når, men vi får nok sagt det meste av det viktige uansett. Jeg kan begynne å snakke litt om meg selv. Jeg heter Audun Strand. Jeg har jobbet i NAV i snart 2,5 år. På den tiden så har jeg vært med å lage PaaS, en PaaS-løsning for NAV, som vi skal se litt mer på senere. Og jeg også jobber både med liksom lage en IT-avdeling, samtidig som jeg med og lager noen av de systemene som vi jobber med nå. Akkurat nå i det siste har jeg jobbet mest med sykepenger. En nytt saksbehandlingssystem for å håndtere alle sykemeldte og sykepenger du får utbetalt når du har vært syk i mer enn 16 dager. Før jeg begynte i NAV, så jobbet jeg 4 år i Finn. Jeg pleier å si at alt det jeg har lært, det lærte jeg mens jeg jobbet i Finn. Det til min mening kanskje det beste stedet å være, det beste teknologiske miljøet i Norge. Før det igjen var jeg mye konsulent. 2 ganger sendte konsulentselskapet meg til NAV. Konsulent, begge gangene synes jeg var så fælt at jeg sluttet i konsulentselskapet umiddelbart. Men nå jobber jeg altså i NAV helt frivillig. Og vi har lyst på å prøve liksom å få til en endring, prøve å begynne det som fortsette det Torbjørn Larsen begynte på når han ble IT-direktør i NAV, og prøve å få det til å bli en mer moderne organisasjon som lager god og brukervennlig og mye billigere software. Ja, Hans Christian heter jeg. Leder fagmiljøet for DevOps og containerbasert plattformutvikling i Evry. De siste 3 årene, eller egentlig hele min karriere i Evry, så har jeg jobbet hos, blant annet hos Fiskeridirektoratet, hvor vi har bygget opp denne type plattform som vi skal snakke om i dag, som litt grunnlaget for offentlig pass. Og det var jo på der jeg ble med i dette unike samarbeidet som NAV, som Audun og sammen med Skatt hadde dratt i gang. Og så blitt med der og fungerer litt som sånn sekretær og sørger for at vi holder det gående der, og har jo vært med mange av de store og små medlemmene våre og vært med inn og snakket med de og hjulpet de og virkelig brenner for det. Før jeg jobbet i turistforeningen, i Evry, så jobbet jeg i turistforeningen, og da var jeg ansvarlig for åpen data og deling av data og åpen kildekode fra turistforeningen sin side. Da. Ja,
Litt sånn kjapt, eller sånn røffelig agenda, hva vi skal snakke om. Vi skal gi et litt bakteppe for hva, hvorfor offentlig pass, hvorfor i hvilket, det oppstod ikke et vakuum eller av seg selv. Det var helt tydelige, eller ganske tydelige linjer som førte til at dette ble, ble denne, denne forumet ble etablert. Da. Og så selvfølgelig snakke nok om hva offentlig pass er. Snakke også om hva pass. Det ikke sikkert at det nødvendigvis kjent materiale for, for alle her. Og så snakke litt mer om, om allmenn sky da. Så dette her jo da prakteksempelet for tradisjonell IT. Og dette tatt fra en av mine favorittbøker som heter The Phoenix Project. Og det vil jeg absolutt anbefale alle i salen å lese, lese den boken hvis dere ikke allerede har, har lest den. Og det jo denne her, dette eksempelet hvor veldig sånn silobaserte, alle sitter i sin gjeng, sin avdeling, sin egen etasje, for den saks skyld, eller egne kontorer, og så egentlig bare får de noe inn fra ene siden, og så sender de noe videre, sant? Og det går gjerne fra toppen, hvor det tas beslutninger, og så sendes det ned, og så helt ned, og de som sitter på banen, og som ofte ender opp til en viss grad som taperne, jo de som sitter på drift og forvaltning, for de blir bare, alt ender opp, og de har ingen å sende det videre til. Og så det jo da at Conaways Law, og Conaway var en kjent IT-systemutvikler, eller innenfor technology science, som coinet det som heter Conaways Law, og den går sånn som at fritt oversatt fra engelsk, at organisasjoner designer systemer som gjenspeiler organisasjonens kommunikasjonsstruktur. Så det vil si det at hvis du har en egen BI-avdeling og en egen for den delen av forretningen, og så har du egen avdeling for frontend-utvikling, og så har du egen for backend-utvikling, egen avdeling for database, egen for drift, så designer de sine deler. Da ser du det at noe logikken ligger i frontend, noe logikken ligger i backend, noe logikken ligger i databasen, og drift og infrastruktur er sitt område, og så snakker de i liten grad godt sammen, sånn overordnet systemteknisk. Og det er ikke... Dette må, og det jo ikke å liksom si at man må gå i den fellen som at dette med design by committee, at alle skal ha noe å si på alt. Det finnes en middle ground. Og det her, dette konseptet om mikrotjenester, noen av dere som har hørt om mikrotjenester? Ja. Det ikke en teknisk sak. Altså det har et teknisk aspekt ved seg, men det ikke først og fremst fordi at vi synes det så grådig kult å lage mikrotjenester, og det løser alle problemene. Det faktisk en måte å dele opp disse ganske store og komplekse systemene inn i litt mindre fri, og litt mer frittstående delsystemer som vi kan ha egne team som ansvarlige for. At vi deler opp menneskene, slik at du tar alle de ulike ressursene fra forretning, fra UX, fra design, fra frontend, backend, drift, operations. Du tar det som nødvendig for en del av tjenesten, og så sier du at dere ansvarlige for denne tjenesten, og så dere ansvarlige for denne. Og på den måten kan skalere den kommunikasjonsstrukturen der. Da. Ja. Og, ja. Og dette jo da ikke løsningen, for de der som lurte på det. Det helt riktig at, at DevOps ofte blir nevnt i denne, disse situasjonene her, men dette bare, dette ikke DevOps. Ikke misforstå med at dette DevOps, og ikke hvis noen kommer og skal selge der at dette her DevOps-produktet, eller dette her, så det noen som skal tjene penger på det. For dette masse frittstående teknologier og løsninger. Det kan være med å hjelpe på problemet. Kan, men det ikke på ingen måte det som det vi skal trakte etter. Og det vi... Det som og altså DevOps problemet, grunnen til at det har blitt sånn at det masse forskjellige verktøy som skal liksom selge, og dette løsningen på det, det at DevOps i seg selv har ikke noen god definisjon. Men vi har fem pilarer som med å summere opp, og det handler først og fremst om kultur, først og fremst om menneskene og måten de arbeider på, og at måten menneskene arbeider på viktigere enn prosessen, som igjen viktigere enn teknologien. Men det vi ser i en del organisasjoner det at man har gjort teknologivalg som man
føler man ganske bundet til og støkk med, som gir legger føringer på prosessene, og som igjen legger føringer på menneskene og hvordan de jobber. Og det jo da den gale måten. Og så det selvfølgelig da dette med automatisering og smidig utvikling og monitorering, og igjen dette med deling av ideer, deling av erfaringer og hjelpe hverandre som står i forsetet der da. Og nå begynner vi å komme litt mer inn på det vi faktisk skal snakke om her. Fordi at i denne her kjølvannet av dette med at DevOps begynte å blomstre opp, så har det, den, og den kom ikke bare av seg selv. Det ikke noe som at en morgen så våknet man opp, oi, DevOps, det var en ny greie. Det kom selvfølgelig, det var noe som gradvis ble til, og det ble til på grunn av denne teknologiske reisen som vi hele tiden er med på. Sant? Det hele tiden at denne endrer seg, og det er jo det eneste konstante i vår, i hvert fall i vår bransje, og egentlig i alle bransjer, det eneste konstant er at det er endring. Det er alltid endring, og det må man liksom bare, det må man embrace. Sånn, så vi har jo, dette er jo da denne rundt, mer på plattformsiden, er jo da dette her med rundt virtualisering. Sant? Det begynte med litt før det her, så var det alt var hardware, og du måtte installere hardware devices for å få mer, som var liksom minste enheten din. Og etter hvert så ble det virtualisert, og vi så i 2006 da kom Amazon med sine første skytjenester, og så gradvis der så det kommet mer og mer produkter og løsninger, og mye mer og mer open source teknologi, som har jobbet og bygget på toppen der, og dannet av grobunnen. Og det var jo spesielt dette med Docker-containere. Og er det noen av dere som har hørt om Docker? Sant? Yes. I 2013, så det var da den teknologien der ble kan si lansert. Det var eller prinsipper som lå der fra før, men de klarte å liksom pakettere og gjøre det faktisk brukervennlig. Og det var det som ga dette oppblomstringen av DevOps. Plutselig så var det mulig å abstrahere det underliggende og faktisk gi det ansvaret og mulighetene til de som faktisk laget applikasjonene. Og siden det så har det da kommet nye produkter, nye prosjekter, nye stiftelser, som vi skal nevne litt mer om også, som understøtter denne reisen som vi er med videre på. Da. Og så er det litt det at etter hvert som verden går videre, og verden virkelig omfavner teknologi, og alt skal bli teknologisk, alt skal bli digitalt, alle er en teknologibedrift, enten de vil det eller ei, så er det faktisk sånn at det er ikke lenger det at det er bare ett verktøy som er riktig for jobben. Vi ser det at det er så stort sprang i ulike tjenester, og hva de skal levere på, hva de skal være gode på, at dette med å kunne velge riktig verktøy for jobben er ekstremt viktig. Og vi har da ulike teknologier som er bra på sine ting, og ingen organisasjoner har i noen grad, ingen organisasjoner skal bruke alt. Store organisasjoner har selvfølgelig mye av litt, kanskje litt av alt, men det betyr ikke at man hverken skal bruke alt eller bare én. Sant? Det er ikke ett av disse verktøyene her som løser alle problemene, men at man har noen valgmuligheter. Og det var jo på mange, eller lang tid, veldig, veldig utfordrende. For det var typisk disse på drift operations, som hadde ansvar for å sørge for at alt dette snurret og gikk. Og det var klart at for de kan ikke ha ansvar for all den kompleksiteten. Men med hjelp av disse her, denne reisen vi er med på, så kan vi plutselig begynne å omfavne det mangfoldet der, men uten å dytte den kompleksiteten på et veldig lite snevert antall personer. Er det noen som tør å gjette her? Det er bare et tilfeldig prosenttall. Noen som tør å gjette hva det tallet er? Nei, det kan jo være hva som helst. Så det var litt slemt. Men nei, det er av de 1 million største nettstedene på internett, eller mest trafikerte nettstedene, så bruker 95 av de baserer seg på open source software. Og det vil jeg absolutt anbefale dere, og når dere kommer tilbake igjen etter konferansen, snakk med utviklingsavdelingene deres. Hvor mye av open source benytter dere i dag? Og det svaret kommer til å overraske dere. For i en moderne type webapplikasjon,
så det en tommelfingelregel nå at 80% av den koden som kjører, det tredjeparts, og 99% av det da open source. Men bare det 20% som man faktisk, som det man skriver selv. Så det blitt en enorm revolusjonering på bare veldig, veldig kort år, få år, fra hvor liksom alt var helt proprietært. Stort sett så var det organisasjonen selv som skrev alt fra liksom bunnen og opp. Mens nå det da helt snudd på hodet. Og nå kommer vi videre her, så det ikke helt irrelevant. Men og det vi har sett nå det at det flere store open source stiftelser som har også, mange av de gamle, noen av de litt yngre, men fordi at open source har blitt så enormt dominerende, så var dette også et veldig, veldig inspirasjon for oss. Og litt av grunnen, sant? Så det var mange som kom fra dette mer miljøet, dette mindsetet. Det var plutselig masse organisasjoner som man kunne se og hente en del erfaringer, og som offentlig pass deler enormt mye likheter til hvordan open source organisert og strukturert, for i stor grad av dette her gjort på dugnadsbasis. Det gjort på volunteer effort. Så det selvfølgelig det at det selskaper bak her, og de største organisasjonene har også sine egne ansatte også for å være med og understøtte, men enormt mye. Og bare den ene aktøren her, som jeg ser oppe i høyre hjørne, så heter The Linux Foundation, som har da Linux-operativsystemet som et av sine prosjekter, i tillegg til Kubernetes og en bunch med andre, og som alle de store teknologileverandørene medlem av, og ganske altså på det høye, stort sett på det aller høyeste nivået der. Så gjorde de en sånn, de hadde en sånn nøkkel for hvordan de skulle regne verdien ut av dette her, bare å se på det som puttet inn, altså ikke verdien man får nødvendigvis ut av alt det, men det som satt inn i alle disse prosjektene her, og etter dagens norske kurs, så det nesten 150 milliarder kroner, verdien som det lagt inn i dette, disse open source prosjektene. Og det kun en liten andel. The Linux Foundation har enormt mange prosjekter og mange medlemmer og mange som men igjen, bare en liten brøkdel av hele open source-universet. Og det var nettopp et sånt open source-prosjekt som på en måte var triggeren til at dette her startet. Som han siste han nevnte, så det noe som heter Kubernetes. Når jeg helt i slutten av min, når jeg jobbet i Finn, så var jeg på en konferanse som heter KubeCon, som liksom konferansen om Kubernetes. Og der presenterte jeg og en kollega mye av den plattformen vi hadde lagd for å gjøre alt det han sier han har snakket om nå i Finn. Vi hadde modernisert, vi hadde økt utviklingsfart, vi hadde tatt bruk open source, vi hadde på en måte fått en fart som gjør at Finn for eksempel kan deploy til produksjon 1400 ganger i uka. Og i køa inn på den konferansen, for jeg hadde når jeg skulle begynne i NAV, så hadde jeg på en måte, jeg visste sånn omtrent hva jeg skulle begynne med. Jeg skulle prøve å gjøre det samme der. Jeg skulle prøve å få utviklingsfarten opp og lage en, modernisere plattformen og lage et team som kunne modernisere plattformen. Og når jeg stod i QA inn på den konferansen, så hørte jeg noen si navnet mitt bak meg. Det var Are Vattkar, som på en måte leder for plattformgjengen i Skatt. For han skulle høre på foredraget mitt. Og da begynte vi å snakke sammen, så fant vi at det jeg hadde lyst til å gjøre i NAV, akkurat det samme de hadde tenkt og hadde lyst til å begynne å gjøre i Skatteetaten. Og den samtalen vokste. Det var noen fra Husbanken som var på samme foredrag, og noen også fra Vegvesenet, så satt vi på en eller annen sånn halvbrun kneip i Berlin og begynte å snakke om dette her, og fant at dette her ganske likt. Alle de tankene, alle de tingene vi hadde gjort i Finn, var omtrent akkurat det samme som det Skatt hadde lyst til å gjøre, og som Husbanken lurte på om de kunne få lov til å gjøre, og som Vegvesenet begynte å tenke på de kanskje skulle gjøre. Og det var på en måte triggeren. Da fant vi ut hvordan kan vi egentlig klare å skape et samarbeid når det så mange som jobber med det samme. Det var i april. Allerede 6. juni tror jeg det var, for 2 år siden, så hadde vi den første fagdagen. Da hadde vi opprettet en Slack. Jeg skal si litt mer om den etterpå. Og hatt en veldig, veldig liberal påmeldingsprosess. Vi har egentlig bare 2 regler. Selskapet du jobber i må være minst 50% eid av staten. Det litt tilfellig, men det var vi hadde lyst til å ha med Telenor, blant annet. Så da passet det, og Equinor. Og det ikke lov å drive med salg.
du må ikke være ansatt I staten. Det masse konsulenter som med her, men det ikke lov å drive med salg. Jeg har personlig stoppet og nesten kastet ut noen varianter av det. Så dette handler bare om, det handler om kunnskapsdeling, og det skal være tillit til at det lov å si hva du mener og hva du trenger, uten at du skal bli oppringt av en eller annen selger dagen etter. Så den første fagdagen var egentlig en kjempesuksess. Det var, jeg tror vi var nesten 100 mennesker. Da hadde vi egentlig ikke gjort noe som helst, annet enn å opprette en Slack og si inviter folk. Og etter to måneder så kom det så mange. Og da hadde vi, brukte vi, det var en hel dag hos Skatteetaten I den nye fancy lokalen deres. Da brukte vi 3 timer, tror jeg, på at hver eneste organisasjon, jeg tror det var cirka 20 som kom da, hadde en ganske lang innledning om status. Hva de drev med, hvilke problemer de hadde, og hvilke planer de hadde. Og det var så åpenbart et behov. Jeg husker jeg ble skikkelig satt ut, for det fløy. Ja, det kom det var Nasjonalbiblioteket, som jeg tror holder til Moirana. De fløy ned 3 folk. på noe som egentlig bare var noe jeg og Are hadde snakket om I en kø. Og Brønnøysund fløy ned enda flere. Og vi skjønte liksom at det et kjempebehov bare for å liksom snakke sammen. Og selv om denne innledningen I staten var viktig, så det var enda viktigere det som skjedde I pausa. Når folk faktisk begynte å bli kjent med hverandre, og du kunne vite at han som jobber I Brønnøysund, han jobber akkurat det jeg jobber med, selv om jeg blir skatt, og her kan jeg nå han, og vi kan begynne å dele ideer og tanker. Så det var veldig fort, en veldig åpenbart at dette var et stort behov som kunne dekkes. I februar skal vi ha den 6. fagdagen. Det stort sett alltid minst 100 deltakere. Jeg tror det hos politiet kanskje det hadde rekorden. Den neste hos Oslo kommune så snur vi litt på det. Da skal vi faktisk tillate salg. Da har vi invitert Google, Microsoft og Amazon til å komme. De får 1 time hver, så må de gå. Vi får ikke lov å drive med e-postinnsankning. Og så skal de presentere de skytingene de har, sånn at de forskjellige kan begynne å bli... Som vi også skal nevne, det en transformasjon fra pass til det å bruke sky, så vi skal prøve å få litt kontakter der. Dette på en måte motoren. Jeg antar at alle bruker Slack. Ikke sant? Ingen som sa nei, så da regner med at alle bruker Slack. Slack akkurat det samme som Microsoft Teams, bare noe helt annet. Fordi Slack funker og egentlig en kommunikasjonsløsning som har så lav motstandsfaktor at det bygger kommunikasjon og det fjerner kommunikasjonsveiene I en organisasjon. Det glemte vi å si, men hvis det noen her som føler de har lyst til å være med I dette forumet, så kan de si fra etterpå, så får dere invitasjon til Slack, så lenge dere ikke driver med salg. Dere kan få lov å være der, men dere får ikke lov å selge I. Ja. Vi har, 433, skal vi se om dette her skal funke sånn. Nei. 433 folk som medlem av den Slacken, det 100 og et eller annet, 150 aktive ukentlige brukere. Og der det veldig mye tekniske spørsmål. Hvem har prøvd dette her? Hvem gjør dette her? Når det KubeCon-konferanser, hvem skal på bar I Barcelona? Det var egentlig overraskende stor del av kommunikasjonen noen ganger, hvilke bar skal vi på I Barcelona? Hvor han fyren fra Brønnøysundregisteret som var her I sted? Det skaper veldig mye god kommunikasjon. Vi klarte jo å samle alle som var I Barcelona på sist KubeCon. Så vi var vel nesten en gjeng på 50-60 stykker. Altså det var nesten alle fra Norge som var ute og spiste under den konferansen. Så det jo et helt formidabelt. Og det som litt spesielt med Slack og igjen, som med disse verktøyene som går igjen her, det at de for denne type bruk, hvor det altså ikke kommersielle interesser, så det gratis. Og det det også sånn med disse verktøyene også, som vi I stor grad baserer oss på, at de, og igjen, som jo da den store med friheten med open source, det at det kan du bruke til sånn som du ønsker det. Slack ikke et open source-verktøy, men det da gratis for å bruke for oss. Ja.
kanskje det var bare mengden aktive ukentlige brukere som vi ser 100 og ligger godt over 100 mennesker som inne der og kommuniserer ukentlig helt siden vi startet det 2. april 2017. Dette de som nå der, cirka. Jeg tror siden her så har Elhub og blitt med en til som jeg ikke husker. Men det en ganske stor dekning, vil jeg si. Det er noen viktige, men ikke så veldig mange viktige ting i Norge som ikke representert der. Og det veldig stor forskjell. NAV har jo en gjeng på en 10-12 stykker som jobber bare med plattform, med skatt. Har det samme. Så det ganske mange mennesker på noen av dem, mens andre bare veldig få, og noen bare fast ansatte, noen nesten bare konsulent. Stor spredning. Ja, og noen kommer alene og bare en person med på faggruppen, og den som brenner og driver dette her, men som sagt, noen kommer med ja, 20-30-tals. Ja, vi kan egentlig, vi bare så hadde en liten spørsmål om hva folk synes var verdien, og Anders, som jeg tror jobbet i Norsk Tipping, men nå jobber i Mattilsynet, hadde noe, og Knut Johannes, som konsulent, har vært mye i Mattilsynet. Og begge enige om at det en veldig stor verdi. Vi skal gå gjennom noen av liksom, tingene som gjøres som mest sånn konkrete. Her har vi vel egentlig sagt veldig mye, men vi kan veldig kort... PAS på en måte... Hva skal vi si? Konkretiseringen av alt det han snakket om i starten, det å lage teknologi og et produkt ut av det som trengs for å få til denne, alle disse fem pilarene, få til automatisering, få til utviklingsfart, få til at man fjerner skille mellom drift og utvikling. Plattformen som vi har bygd NAV for eksempel, jobber for at utviklerne har ansvar for sine egne applikasjoner hele døgnet, og tilbyr de verktøyene som trengs for at det skal skje. Så vi automatiserer bort veldig mye av den daglige driften. Sånn som den mest typiske driftsoppgaven som finnes, restart-applikasjoner som har krasjet, det gjør Nice helt av seg selv. Og det der tror jeg vi har halvert i jobben. Og det som litt spesielt, eller grunnen til at offentlig pass er for så vidt blitt en greie, er jo det at der hvor de stort sett primært de private selskapene begynte å kasse over sky, nesten med en gang det var en mulighet, så har jo selvfølgelig det offentlige på grunn av de hensyn og lov og regler som de må spille etter, ikke kunne ta i bruk det. Så de har jo på mange måter, det var et vakuum der hvor de har gått glipp av de mulighetene som du får på sky, som da dette veldig API-drevet, veldig selvbetjente og on-demand-biten, som det da ikke var noe støtte for, for det utrolig vanskelig å få til. Det ikke umulig, på den tradisjonelle infrastrukturen, men det veldig definitivt mye, mye mer vanskelig. Så da var det et vakuum der, og det man så var jo det at man kunne til en viss grad hoppe litt bok over den eran, evolusjonen der, og så kunne man gå rett på mer som plattform som en tjeneste, at man kunne bare si at den infrastrukturen som der, den der. Den endrer seg ikke så veldig mye, men vi kan bygge et lag på toppen der, og det var jo da den type container, Kubernetes, baserte, altså, eller teknologier som gjorde at man da kunne gjøre det. Og sier at, ok, infrastrukturen, den det vanskelig, og den ikke så smidig som vi skulle ønsket. Greit, da lager vi et abstraksjonslag på toppen der. Så gir oss det. For det som på en måte skjedd mellom april 2017 og nå, at den teknologiske verden har konvergert mot en ting. Så nesten alle som jobber med å lage dette her, jobber egentlig med de samme verktøyene, som jo har åpenbart hjulpet og gjort det lettere for folk å kunne samarbeide og dele kunnskap, for det har blitt så likt da, det alle jobber med. Ja, så dette jo bare en annen visualisering av akkurat det, at det som drømmen, jo det at de som jobber med tjenestutvikling, applikasjonsutvikling, de tenker på applikasjonen sin, de tenker på tjenesten sin, de er ansvarlige for den. Det ikke det at de hiver den over til noen andre og sier, my job is on, jeg har satt den Jira-tasken i don, nå noen andre sitt problem. De har fremdeles fullt ansvar, fullt tilgang, men muligheten til det. Men at de bygger på toppen av en infrastruktur som muliggjør det. Og det som du nevnte, helt mulig med rundt disse kjerneprinsippene. Og dette ikke noe som PAS eller offentlig PAS har funnet opp eller noe som helst. Dette sky. Dette skyteknologi. Skyteknologi disse tre tingene her. Det selvbetjent. Alt det. Skyleverandøren gjør ingenting.
Og det ikke det at du ringer inn og sier «Hei, Microsoft, kan jeg få en ny virtuellmaskin?» Du logger deg inn på portalen, eller enda bedre, du bruker API-et. Mm. Og sier «Jeg skal ha det nettverket, det skal se sånn ut, jeg skal ha disse maskinene, jeg skal ha de databasene, jeg skal det». Og ferdig arbeid. Skyldleverandøren gjør ingenting. Det dette delt ansvarsmodellen, som de veldig, veldig tydelige på, og sier «For infrastrukturtjenester, så har vi ansvar opp hit, og du ansvar for resten». Sånn? Vi sørger for at strømmen på, nettswitchen plugget i, API tilgjengelig, hvordan du setter det opp, det ditt ansvar. Så det den type infrastruktur som en tjeneste. Så har du plattform som en tjeneste. Da sier det at nå trenger ikke du tenke på virtuelle maskiner. Det har vi. Du får her bare en. Og det litt det som disse medlemmene I offentlig pass gjorde. Laget dette selv på sine infrastrukturer. Og så har du da software as a service. Så da enda høyere opp at du tenker ikke noe på noe av det som kjører bak. Du konsumerer dette rent som en tjeneste. Så typisk databasetjenester typisk det vi kan gå inn under SaaS-applikasjoner. Eller hvis du kjøper Jira Cloud, så det også en SaaS-tjeneste. Du har ikke noe du skal ha sagt på hva som ligger bak der. Så lenge du får den tjenesten, så har de oppfylt sitt ansvar. Og det samme ansvarsmodell som vi kan gjøre på en on-prem eller virksomhets plattform og si det at Et team har ansvar opp hit, tilgjengeliggjør denne plattformen. De andre teamene, applikasjonsteamene, de har ansvar for sin applikasjon. De har ansvar for at den, det som satt opp der, det har de fremdeles ansvar for. Men det som under, det det gjerne et annet team, og alle kan se på at det de lager et produkt, og så det bare litt forskjell på hvem brukerne av det produktet. I introduksjonen så ble det sagt at jeg likte tullet under navn. Plattformen jeg var med å lage I Finn, kalte vi Fjas. Fias, men uttaltes fias. I NAV så lagde vi Nice. Den fullt open source. Hvis du går på Nice.io, så kan du se all koden, all dokumentasjonen, alt som alle bruker. Og det også et sånt kjennetegn det som lages, både at det har tullete navn, eller I hvert fall navn, det at plattformen blir et produkt på samme måte som det de applikasjonene du lager oppå, det et ganske klart en suksessmarkør, vil jeg si, på de teamene som klarer å lage sånn her som funker. Så det at vi lagde Nice førte til at dette ikke bare ble en teknologisk ting, men I like stor grad så var det en driver for kulturendringene vi ville ha I NAV, med at det var vanlig open source kode, det var vanlig å si at dette ikke min eller din applikasjon. Hvis du ser noe som feil, så leverer du en pull request med koden, og så blir det den andre som godkjenner det. Så det var egentlig ikke så teknologisk vanskelig, for det mye av det vi gjorde I NAV hadde vi gjort før. Men det var det å få det til å funke I NAV, det å få det til å bli en endring I hvordan utviklerne jobber med koden sin, at de bryr seg, at de tar ansvar. Og det ser vi mer og mer der. Etter hvert som vi har klart å ansette flere utviklere I NAV, så ser vi det noen morsomme situasjoner der ting som egentlig aldri helt har fungert, har ikke vært tydelig da, men etter hvert som utviklerne kommer og får lage selvbetjeningsapplikasjoner og sitter og følger med på kvelden, så viser det at når noen av de sentrale fellestjenestene nede 3 timer på kvelden, så det faktisk ganske dumt, for det fra 8 til 11 folk driver med selvbetjening på NAV.no. Så det at ikke noe funker, det ganske dumt. Og det ble det mye mer støy om så fort vi hadde utviklere som eide og var med og lagde de, og de satt og fulgte med. Og veldig honnør til det NAV gjør der, så det jo ikke bare plattformen nå som open source, men det jo en rekke med applikasjoner, og det har jo et egen liste over de applikasjonene dere har lyst til også open source. Ja, vi mener at siden vi lager applikasjoner finansiert av offentlige midler, så skal vi ha koden åpent akkurat som lovverket åpent. Og så lenge det ikke dumt, så skal vi open source koden vi lager. Og all koden jeg lagde I forrige uke, for eksempel, som gjør et spett forsøk på å tolke kapittel... jeg husker aldri om det kapittel 8 eller kapittel 9 I folketrygdloven, det en av de. Det open source, så alle kan se alt det. Så her har vi Statistisk sentralbyrå sin plattform. Jeg var litt med inne veldig, veldig tidlig I det arbeidet, og satte forhåpentligvis litt føringer og var med å hjelpe litt I retningen der. Men igjen, tatt ut, kanskje på mange måter, prakteksempler fra offentlig pass-samarbeidet. For dette var jo som sagt, NAV og Skatt var jo de to store som var inne først, og hadde igjen sine plattformer litt sånn på vei. Og så kom alle de andre litt diltene etter, og kunne da bare,
Oj, ja men dere har gjort det sånn. Ja men så kult. Ja, dette. Ja, sånn har vi også lyst til å gjøre og tok det beste av det beste. Og BIP en av de byråets IT-plattform som hele eller ikke hele, det en del av moderniseringsprosjektet til SSB, men det jo da grunninfrastrukturen. Og du kan se her igjen den lagdelingen som man da tegner seg, som tatt ut fra et av deres styringsdokumenter. Du har den tekniske infrastrukturen på bånd, så har du container kjører til miljø, og så det da den DevOps-plattformen, den altså BIP her, altså byråets IT-plattform, og så har du applikasjonen og tjenester på toppen der. Men alle har et veldefinert lag, en kontrakt med hva det jeg forventer av de under meg, og hva forventer jeg av de over meg, eller hva gir jeg til de over meg. Aurora skatteetaten sin. Den var vel den som fantes først. Sist Når jeg sjekket i går, så nesten alle delene av Aurora også open source. De har noen ting de ikke kan open source. Ja, der jo, det her jo her jeg har jobbet betraktelig del av min tid. Det jo da Fiskeridirektoratet sin plattform. Og som du ser, igjen, etter samtale med Audun og de andre der, var helt klart at det var Kubernetes vi standardiserte oss på der. Og det var jo for 3 år siden, så det var ikke selvsagt på noe vis der, og det var med litt sånn satsing på mange måter. Hvis du tar neste, så er det her at bare på 1 år så var vi i produksjon. Da vi gikk fra ingenting, og det var med at vi måtte starte på nytt igjen, fordi at vi fikk ganske dårlig hardware til å begynne med. Mm. litt sånn halvveis ute i det. Men det var jo nettopp på grunn av at dette her kun open source produkter. Det ikke snakk om noe innkjøp eller noe som skal til. Det bruker det. Se at du selvfølgelig kompatibelt lisensmessig, men disse produktene her veldig liberalt lisensiert. Det vil si det at du kan bruke det til alt, så lenge du ikke, men de har ikke noe ansvar. Og her jo igjen et annet bilde fra, og dette litt mer også det som litt av value proposition her, det at de aller fleste, i hvert fall på det tekniske planet, da, var fullt klar over sky og mulighetene med sky. Men så jo det at det var tydelige utfordringer, og alt kan ikke gå i sky. Det ikke sånn, det på ingen måte noe som løser alt. Men dette med å tenke litt, hvordan kan vi bygge en plattform som i mest mulig grad kompatibelt med det vi forventer, eller hvordan vi ønsker å jobbe på en sky. Det betyr ikke det at plattformen skal kjøre på alle skyplattformer alltid, og du skal ha en sånn utopi hvor du bare skal hive ene fra det andre når som helst, og går i morgen går vi Azure, og så etter det har vi AWS, og så har vi Google, og så har vi neste og så neste. Det en utopi, men det å ha en mental, konseptuell tankegang som lik, det at vi har denne måten å lage applikasjonene på, så lager vi det gjerne for det miljøet det skal kjøre, om det det på bakken, eller et datacenter vi eier, eller leaser, eller hva det skal være, eller om det i Azure eller Amazon eller hva det skal være. Men du har fremdeles de samme konseptuelle utviklerne og tjenesteutviklerne applikasjonsteamene, de har de samme forutsetningene stort sett når de jobber med det her, og du har gjerne et felles sett med verktøy som man benytter, som gjenkjennelig og fungerer godt på tvers. Og klart at det var det kun mulig å gjøre med, i hvert fall på en fornuftig måte med teknologi som Kubernetes, og etter hvert som det man har sett at det har blitt en standard. For det begynte som et open source prosjekt, og siden så nå leverer alle disse her aktørene som dere ser her, og 10, 20, 30-tals andre leverer det som ferdige tjenester. Så baserer du det på toppen der, så kan du plutselig, da det plutselig litt mer in reach og si det at ja, men da kan vi bruke her og vi kan bruke der. Og vi slipper å måtte forvalte det og sette det opp, for det selvfølgelig ønsker vi ikke å gjøre. Når vi begynner å flytte NAV-applikasjoner i skyen, så kjører vi NICE både i on-prem datasenteret og i allmenn skydatasenteret, og vi kan flytte applikasjoner, i hvert fall en overgangsperiode, veldig fort frem og tilbake, til og med om vi ønsker rutetrafikk på tvers mellom og sånne ting. Og det betyr ikke at vi skal gjøre det for alltid, men det er i hvert fall en start og noe vi kan ha som en fallback mens vi blir tryggere på hva som skjer. Vi har vært innom mye av dette her, men det som jeg har blant annet vært og presentert dette her forumet her for KMD og en eller annen seksjon under Astrup, og det som ofte blir liksom spørsmålet
Hva løser dere, og ikke minst, lager dere noe sammen? Det egentlig ikke hensikten. Hensikten her ikke, jeg må kanskje begynne med litt begrepsavklaring. Allmenn sky, i hvert fall sånn politikere eller departementene beskriver det, det Google, Azure og AWS. Offentlig sky hvis vi mot formodning skulle lagde vår egen sky, vi offentlige etater. Nå gjør vi det. Men det egentlig ikke målet vårt. Målet vårt ikke å lage noe. Målet vårt å lære. Og det å møtes og snakke sammen og få muligheten til å spørre på Slack, har dere prøvd dette her? Hva dumt å være bra med dette her? Det det som målet, ikke at vi skal lage vår egen offentlige sky. Og hovedgrunnen til det at det kommer aldri til å klare å gjøre like bra som hverken Amazon, Google eller Microsoft. Ikke i nærheten engang. Selv om vi tar alle de beste folk... Selv om vi tar alle de beste folka vi har i Norge, så klarer vi ikke å lage noe som like bra som det de gjør. Og kanskje vi klarer å lage elementer som det, men vi kommer aldri i verden til å klare å kjempe mot infrastrukturen som Google har. Google har 8 kabler over Atlanterhavet. De slutta med TCP/IP for 15 år siden og lager Linux-kjernen sine selv, så de skal slippe å ha kinesisk hardware. Altså, de på et helt annet nivå, og de har en sikkerhet og ting som helt annet. Og så det jo litt det der å kunne stå snakke med noen som dine peers, sant? Noen som deler de samme kravene, samme forutsetningene, og som litt i samme båt, og som ikke har de nødvendigvis veldig sterke bindingene til en eller annen kommersiell aktør. Sant? Så det jo veldig, veldig hovedvekt på at det de ansatte som, som med inn i nettverket. En av mine store helter, Alberto Brandolini, mannen bak Eventstorming, har sagt at software development is a learning process. Working code is a side effect. Og hvis du tenker litt på hva det betyr, så det nettopp det at det der handler ikke om å prøve å skrive software fortest mulig. Det ikke hvor kjapt du til å skrive touch som bestemmer hvor fort du til å lage programvare. Det hvor flink du til å lære. Og dette enda en måte å akselerere den læringen på. Sånn at alle de forskjellige menneskene i Norge sitter og jobber med akkurat det samme. Og i prinsippet får lønnet samme lommebok. Kan lære om hva det som skjer. Og det betyr ikke at de skal sitte og skrive koden eller dele koden, men hvis de lærer, så det masse verdi i det. Maskinporten en av de tingene som kanskje det en av de mest konkrete tingene som har kommet, ikke ut av dette samarbeidet, men som har fått mer verdi og blitt tatt i bruk fortere på grunn av dette. Det ble ganske tidlig et samtaletema. Vi pleier å ha open space på fagdager, og da var det noe som ble tatt opp. Og Skatt og NAV kom veldig tidlig med og tok det raskere i bruk fordi DeFi var der og presenterte hva de hadde, og det ble også etter hvert noe de andre hjalp til å få til. Altså de andre så til NAV og Skatt og tok det i bruk. Så hvis man skal peke på konkret suksesshistorie, så nok maskinporten det mest åpenbare av ting som har skjedd fortere, mens alt andre mer ullent, om du vil. Sky har også vært en ting som der offentlig pass har vært en katalysator. NAV har noen ting kjører i sky, Oslo kommune har en god del ting kjører i sky, og det å dele prosessene da, vi i NAV for eksempel har en ganske utstudert prosess der vi gjør risikovurdering av skyleverandører. Ganske mange spørsmål vi stiller dem og hvordan vi vurderer dem. Vi har blant annet spurt alle de 3 skyleverandørene hva skjer med dataene våre hvis dere blir kjøpt opp. Da tror jeg det en eneste som kan kjøpe opp Google oljefondet, så da det kanskje ikke noe problem allikevel. Men en annen ting vi spørte om, for det, visst nok så står det i, dette en avsporing, så står det i en av lovene som styrer NAV at alle datasenterne til NAV skal ha heltredør. Fordi det med at da ser man om man har brutt seg inn. Så vi har spurt Google, har dere heltredør i deres datasenter? Det hadde de ikke. Men da må det, da klassifiserer det en restrisiko. Men som sagt, i februar så kommer alle leverandørene inn og presenterer noe av det de har og prøver å fortelle oss. Og vi skaper da kommunikasjonskanaler som mer på våre premisser og at det ikke bare en salgskanal. Og det også veldig mange som... veldig mange som påpeker at det å si at dette det andre som gjør, hjelper når de har lyst til å gjøre sånn i sin egen organisasjon. Ja. Og vi har hatt dette med sky veldig på agendaen, for det at det som en kjensgjerning der det at det å
kjøre på ski, altså det og at noe bare kjører på ski, det tilnærmet som at det kjører I et Vikshels datasenter. Og faktum det at hvis du flytter en, bare det du har I dag på det tradisjonelle datasenteret inn I en hvilken som helst sky, og dette har ikke noe med det, så det både dyrere og mer feil. Sånn det bare. Det en kjensgjerning, og det har ikke noe med den leverandøren eller den leverandøren, for det ikke den måten du bruker sky, eller det vi kaller da forskjellen mellom bare at du hostet på skyen, eller at du cloud native. Så vi bruker jo enormt mye tid og effort rundt dette med å, hva er god bruk, hvordan får vi faktisk verdi, og noe annet enn bare å tro at dette her bare en sånn kostbesparelse, og sånn det OPEX versus CAPEX. Og det ja. Ja. Vi hadde en kjapp spørreundersøkelse på Slack slutten av forrige uke, var det? Det jo nesten litt dårlig skille mellom lyseblå og mørkeblå, men I hvert fall når lyseblå og mørkeblå betyr helt forskjellige ting. Heldigvis det like stor andel, så det ikke noe å si. Men 30% av de som med sier de bruker allmenn sky I dag. Tror det ganske gjenfordelt mellom alle de tre store leverandørene. Jeg tror fortsatt ikke Alibaba har noe inntog I norsk offentlig sektor, selv om de har fått et datacenter I Tyrkia. Men ellers det ganske mange som tenker det, og I hvert fall mange som har lyst. Og det ganske åpenbare kvalitetsforskjeller og muligheter du får når du tar I bruk allmenn sky. Og så litt mer læring. Altså, for jeg mener at dette en kjempegod ting, og jeg skulle ønske det fantes mer kjempegod ting. Så hva det liksom, altså, hvordan fikk vi til dette? Hvordan har vi klart å få seks fagdager der folk fra Brønnøysund har flyttet ned for det de mener det verdi for dem å faktisk være med på det? Og jeg tror at det vokser organisk. Dette I hodet mitt på en måte det omvendte skate-nettverket. Dette ikke sjefstrevet. Dette de som faktisk jobber med det, de som har lyst. Det ingen som tvinger noen til å være med. Folk kommer hvis de vil, og det basert på en felles faglig interesse. Det tror jeg veldig viktig. Det å ha disse fysiske møtepunktene hjelper også, fordi kanskje enda mer for IT-mennesker enn andre mennesker, men det å faktisk møtes innimellom og si hei til noen, gjør at det lettere å spørre dem, og det lettere å komme med dumme spørsmål når du har møttes. Og dumme spørsmål en stor del av hverdagen for det å drive med IT-utvikling. Så det mange som lurer på hvordan det fungerer når det noen ledere her. Det fungerer overraskende bra, vil jeg si. Det ikke noe ren hjem-alene-fest. Det finnes selvfølgelig uformelle ledere. Det noen som spør etter en fagdag hvem det som skal ha neste, og passer på at det skjer. Men ellers det I all hovedsak løst på dugnad. Når vi hadde på Telenor, så var det Hans Christian fra Telenor som organiserte alt sammen og tok imot når Paul Traffic kom og alt mulig. Altså det basert på at man stoler på at folk gjør det de skal. Og det som sagt tilbake til det, veldig, veldig modellert av hvordan open source faktisk fungerer, og hvor vi har sett det at nå over faktisk flere tiår at dette her kan fungere på tvers av veldig, veldig store geografiske, altså på tvers av hele verden, sant? Og da skal jo vi klare å gjøre det samme bare på tvers av noen byer I Norge. Kostnader? Det koster ikke så veldig mye, for det første, Slack gratis. Det koster tid for folk. Det jo åpenbart, det ikke så veldig kvantifiserbart, men man merker ofte godt forskjell I kulturen I de forskjellige etatene, hvem som føler de må spørre om lov for å dra, hvem som bare drar. Og så går det på omgang hvem som arrangerer, og da stiller man stort sett med bagetter til lunsj. Det liksom det kosten går på, og så bruker man et eller annet stort møterom. Oslo kommune holdt på å klare å få til den der festsalen I rådhuset, men det ble visst litt vanskelig. Det synd. Det morsommere. Men hvis noen av dere kjenner byrådsleder, så tror jeg det var der skoen klemte. Du må klare det, Jan. beslutninger. Ekstremt løst. Vi hadde en stund en diskusjon om vi skulle slippe på det vi liker å kalle vanlige utviklere. Altså de som ikke driver med så viktige ting som plattform, men lager brukertjenester og sånne uvesentlige ting. Som jo mye enklere. Glasurprogrammering pleier jeg å kalle. Da hadde vi en poll. Så enkelt var det. Husker jeg ikke helt hva vi bestemte. Du kom ikke allikevel. Det mulig vi ikke ydmyke nok I det at vi kaller dem dumme ting som gjør at de ikke med. Men jeg tror ikke de har laget noe annet.
Jeg vet at A-gjengen har en tilsvarende ting. Ja, det nevner jeg litt. Og så det noe som heter One Team Gov, som en mer sånn bred greie, som går langt utenfor tekst, som egentlig for alle byråkrater. Og som inspirert av noe som I hvert fall finnes I Sverige og England og eller Storbritannia, eller hva det heter I dag, og Kanada. Så det med en sånn åpen samhandling som møtes litt over samme lest, men som handler bare om at man må dele kunnskap og ikke nødvendigvis jobbe sterkt mot å lage noe. Tilliten veldig sterk. Det det at man rett og slett tør å spørre, det en klart kjennetegn. Man skjuler veldig lite I disse... Når man forteller status, så forteller man hva som funker og ikke funker. Og det tror jeg handler mye om at man jobber med det samme og like. Dette litt spørsmål som vi hadde når vi var I KMD, så jeg antar at det flere som lurer på det. Hvordan hjelper dette på innovasjon? Og siden det da ikke liksom opp mot brukeren, så det egentlig mer sånn bondpannefaktorer som gjelder der. Dette plattform og sånn en veldig god... Det hjelper med... Det gir fart, og fart det som trengs til å skape innovasjon. Og jeg fortsatt overrasket over hvor sakte alt går. Etter å ha jobbet I et miljø hvor ting faktisk går fort, og se hvor lang tid det tar, og hvor dyrt det å gjøre enkle ting. Og hvor mye som står igjen på rent sånn teknologiske aspekter for å få dette her til å funke. Eller som kunne vært løst ved hjelp av for eksempel automatikk. Ja. Hvordan får man til mer av dette her? Jeg tror I hvert fall ikke at noen sjefer skal bestemme at vi skal mer av dette her. Jeg tror det handler om å gi folk tid og tillit til å drive med kompetanseutvikling. Og at lederne skjønner at det å programmere I hovedsak handler om å lære, ikke om å skrive. Og at hvis noen bruker en dag I halvåret på å møte andre som driver med det samme, så det verdt det. Og hvis de bruker en halv dag I uka på å se YouTube-videoer om fag, så det også verdt det. Og at vi ikke skal, liksom, at vi skal ikke prøve å sette alt det der I alt for mye struktur. Eierskap fantastisk viktig. Det at man både eierskap til det man lager, men også eierskap til nettverket. Det at folk går den ekstra mila for å se om de får festsalen I Oslo Rådhus når de skal arrangere sånne ting. Og at de flyr ned og at de får folk inn. Vi har hatt eksperter flytt inn fra utlandet for å holde foredrag for oss. Og at de jobber med å få det, at de bryr seg. Det tror jeg også veldig viktig. Og det som gjør det jo nettopp den dugnadsånden. Nå skal vi se, har det kommet spørsmål? Det det jeg skulle til å se på. Skal se, nå kom der. Et spørsmål! Det hadde vi svart på. Men bare for at vi kan se på tekken. Se nå. Ikke sant? Jeg føler vi svart på det, for det jo egentlig bare et fagnettverk. Vi har prøvd noen ganger. Hatt open space-sesjoner om skal vi lage noe sammen. Jeg tror... Så vidt jeg vet, Brønnøysund og Skatt ganske nærme å eie noe kode sammen som brukes I de forskjellige plattformene, for de bygd på ganske samme lest. Så I hvert fall så bruker Brønnøysund deler av komponentene I Skatt sin plattform. Det jeg 98% sikker på. Og jeg vet at flere aktører har vurdert å begynne å bruke Nice, både Mattilsynet og Uninett og et par andre. Så det en gjenbruk sånn, men ikke noe at man ikke har noe og setter seg ned og jobber sammen om noe, det ikke skjønt. Men det jo det der at nå det plutselig et bevisst forhold, eller man får litt innsyn I hvordan de ulike organisasjonene gjør det, og så det jo veldig vanlig, ja, men hvordan har dere løst det? Ja, men dette ligger her, kanskje ligger det allerede tilgjengelig, eller ja, men jeg sender det til deg nå, og det får til en veldig, veldig sånn delingskultur, ikke bare erfaringsmessig, men også på kode, også på det teknologiske biten. Så ja, vi lager noe sammen, det jo, men ikke et rent produkt eller løs. Det noen som har lyst på å stille spørsmål rent sånn fysisk? Ja. Ja, det de som ser på video. Ja. I går tror jeg det var en diskusjon rundt felles offentlig datacenter. Men dere var jo inne på det her nå, men
kunne man tenkt seg en felles offentlig pass? Altså, man har jo sikkert mange samme behovene, og man trenger ikke bruke alle elementene I en sånn løsning, men det virker som det gjøres mye godt tankearbeid rundt om. Så det jo en betydelig jobb å sette seg ned og lage sin egen I hver enkelt etat også. Her tror jeg for det første man ikke skal gå I fella med at ting som ser likt ut kan brukes felles, for det ofte så det ikke sånn. Ofte så det noe som ser ganske likt ut, men så det akkurat ikke likt nok at du kan bruke det felles, og så må du spesialtilpasse, og så blir det egentlig flere ting. Men jeg har tenkt mye på dette her I det siste, fordi hvis vi begynner å se på liksom, hva betyr det å flytte offentlige ting ut I sky, så det mange forskjellige risikoer vi må på en måte forholde oss til. Alt fra okkupasjon til terrorisme til dumme amerikanske lover. Og alle disse har forskjellige løsninger, og for noen av dem så kanskje et eller annet offentlig eid viktig. Men da tror jeg også man må se at vi kommer aldri til å klare å lage det like bra. Da det en avveining der vi sier at fart og kvalitet ikke så viktig som at det eid av staten. Fordi vi kommer aldri til å klare å lage noe like bra som det Amazon og Google og Microsoft gjør. Og da må det være en avveining. Og det, vi kommer heller aldri til å klare å lage noe så sikkert. En historie fra virkeligheten. Jeg tror når lånekassa var hos Azure I Amsterdam, så får de sånne... Alle som besøker datasenterne I Azure får sånne der besøkslapp. Og det skrevet med et blekk som blir lilla etter 2 timer. Og så har de AI på alle overvåkningskameraene som plukker opp folk som går rundt med lilla lapper. Altså, det på det nivået de har sikkerhet. De lager ting på en helt annen måte. Når du bruker GCP, så du på internett til lysaker, så du ikke på internett lenger. Du på Googles eget nettverk. Og det veldig bra hvis du redd for kineserne. Ikke bra hvis du redd for Google. Men jeg kan spørre, hva du mest redd for? Det egentlig umulig å vite, for det case by case. Så det kanskje det løsningen på noen ting, men det fordeler og ulemper. Jeg tror vi har et spørsmål der også ja. I salen. Ja, hei. Jeg tror den kommer hvis du prater litt. Hei, jeg kommer fra utlendingsdirektoratet. Ja. Vi har ingen utviklere in-house. Vi outsourcer alt. Og vi veldig opptatt av sky, da. Så vi fungerer jo med som premissgivere overfor våre utviklingsleverandører. Hvordan tenker dere et sånt nettverk vil fungere for den type virksomhet? Det Veivesene, altså, de har også ganske mye konsulenter og lytter for sånn. Så konsulentene med I nettverk. Ja, det var det jeg skulle til å si. Ja. De jo med der. Han til meg konsulent. Ja. Tøy. Ja. Så absolutt mye erfaring å hente der, og vi har, som Audun sier, organisasjoner som veldig at de har basert seg på stort sett å leie inn utviklere, og da jo de med og får samme tip, og går jo da veldig, og som Audun har påpekt, at da må de gå inn I rollen at nå representerer de ikke det selskapet hvor de egentlig ansatt, nå representerer de da for eksempel utenriksudder I det tilfellet. Ja. Ja, det egentlig en videreføring av forrige spørsmål. Jeg kommer fra Bergen kommune, og de aller fleste kommuner I landet må jo forholde seg til leverandører. Men vi ønsker jo at leverandørene skal tenke sånn som dere egentlig nå snakker da, og delta I nettverket. Og kan vi anmode leverandørene å bli med I dette nettverket, og vil dere I så fall ta imot dem? For det vi erfarer at når vi endelig får tak I en utvikler hos disse leverandørene, så klarer vi å snakke et fornuftig språk. Da. Og hvis de ruter det inn I nettverkene, så kommer vi helt annet tyngde I den dialogen. Da. Nå tror jeg ikke mailadressen min står. Hvis Audun Føkalsrand@nav.no, så kan de invitere dem. De som sagt, veldig, veldig liberale på hvem som får lov å være med. Ja. Jeg tror nå det som fordelen at nå har vi bygget en kultur, og at det veldig dette her, det ingen sag, så nå vi definitivt på det tidspunktet, på et punkt hvor, hvor vi kan gjøre det, uten at det kan si plutselig med på, liksom, å, det skifter hele den kulturen der. Så kan vi prøve å ha et sånn fagdag I Bergen, som alle flytter I Bergen, I stedet for at Brønnøysund-gjengen alle må ta tog! Tog, selv om vi tar tog! Ja, bare tog! Ja. Utenom på Halloween. Flere spørsmål? Vi har 10 sekunder igjen. For dette her svarte, føler jeg litt vi svarte på. Ja, den svarte vi på. Det den som skrev enig, eller? Ja. Ja. Ja.
Jeg synes dette kjempespennende. Og så tenker jeg litt sånn mot det som vi som begynner å bli litt eldre da, holdt på med den gangen. Dataforeningen og sånne greier. Hvor tenker de dette her? For dataforeningen har jo vært en sånn typisk møteplass for folk som hadde dette her og har jo masse fagnettverk og sånn. Jeg var medlem av dataforeningen før. Var det ditt? Ja. Og jeg må også si, i går på prosjektet mitt så var jeg eldst, så jeg i identitetskrise også. Men jeg tror ikke, jeg usikker på hva det gir da. Det kan hende det gir. Det noen som har en tydeligere fasilitatorrolle kanskje, men foreløpig har ikke det vært noe problem. Det går så på omgang og så dugnadsbasert at det har funket. Jeg tror nok absolutt at dataforeningen og tidsforeningen har sin plass, og at vi caterer til at vi går bra i symbiose eller liksom sammen der da. Men jeg også var tidligere medlem der og synes at det var for min del mye mer givende og mye mer den gløden i dette nettverket da, og det jo litt den de digitale flatene eller de kommunikasjonsverktøyene vi har, og at liksom her vi sammen, og ikke så det selvfølgelig det kjekt å møtes og ha det, men det jo hele den hvor det er der hver dag, hvis du ønsker det, og kan snakke med de andre i nettverket. Jeg tror ikke det ganske mange tusen meldinger som blitt sendt på den slekten også, for det ikke bare det disse åpne rommene, men det veldig mye en-til-en kommunikasjon som foregår der. Ja, nå blinker det på skjermen her. Tusen takk til Audun og Hans-Christian. Tusen takk for at dere kom. Så får alle sammen ha god lunsj og en fin og effektiv utsjekking, og så ses vi igjen på neste Nokios og i plenum.